alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro. Jeg er Pia. Som dere ser så er bakgrunnen litt annerledes, fordi vi filmer hjemme hos meg i dag. Fordi dagen vi filmer den videoen her, det er på lørdag, og da er Petter på utviklingslaget sitt. Så jeg har invitert Pia hjem til meg, sånn at vi kan ha en søsterkveld. Det er så deilig vi endelig kan snakke om det, herregud. Ja. Det var sånn, nei, ikke nevn noe, ikke nevn noe. No. Fordi at jeg kunne jo ikke si til Petter at jeg skulle ha søsterdag med Pia i dag, fordi at da hadde hun jo skjønt at han skulle bort, og det skulle hun jo ikke vite. Hvis dere så videoen vi la ut for en uke siden, altså forrige onsdag, så vet dere at vi hadde kjøpt på Makeup Mecca en sånn surprise bag som solgte til 100 kroner. Det var litt blandet følelser om den posen. Vi linker videoen under her hvis dere har lyst til å se den og ikke har sett den enda. Jeg klarte ikke å la være. Nei, for det var volume 2, eller volume 2, eller versjon 2, eller hva jeg skal kalle den. Men de har også en 3 og 4. Alle fortjener en sjanse til, så jeg bestilte en nummer 3 og en nummer 4, som vi skal åpne i dag. Nå vet jeg ikke hvem av dem som er hvem, det er litt vanskelig å vite. Men de verdien på de her skal være 475, tror jeg det var. Ja, så godt over 400 kroner i hvert fall. Men som vi lærte forrige gang, så mest sannsynligvis så er produktene på tilbud, så det er litt sånn diskusjon om hva man kan si at prisen egentlig er. Og det sjekker vi selvfølgelig i slutten av videoen når vi har åpnet dem. Jeg synes de kjentes litt like ut. Ja, jeg har noe som virker som en palett. Jeg har den runde som kan være den. Ja, for jeg har noe... Det kan ikke være det samme oppi her nå. Oi! Skal jeg også begynne med den store runde da? Er det en highlighter? Ja! Jeg har sikkert også fått en highlighter da. Nei, jeg har fått HD Luxury HD Setting Powder Angel Pink. Oho! Ja, og jeg har da fått Pixie Dust Loose Highlighter. Igjen, hvis dere så forrige video, så fikk vi sånn 14,30. Men det er med en sånn puff. Vi kan ikke sammenligne produktene oppi her med den andre posen. Men igjen, vi bruker ikke så mye highlighter. Men den her tror jeg faktisk at jeg hadde vært litt interessert. For den var jævlig fin. Jeg likte at jeg fikk et pudder. For det pudder bruker jeg faktisk mer enn highlighter, for den slags. Altså, jeg tror den her kan fint funke til å bruke på øya, så den her skal jeg ta vare på og sjekke ut. Noe av det vi fikk forrige gang ga vi til Cornelia. Nå tar jeg ut det som jeg har ikke du fått noe pallet. Jo, jeg har fått noe som jeg pakket inn. Åh, jeg tror jeg har fått noe vi har. Har ikke vi den? Jo, du kjøpte en sånn. Paletten jeg fikk i posen min er Jewelry Box 9 Rock Solid Eyeshadows. Den vet jeg at var på tilbud hvertfall forrige uke. Men det her er en palett jeg har fra før av. Og vi har faktisk en video der jeg bruker den, som vi kan linke under. Nå endte jeg opp med å gi den highlight-paletten som jeg fikk, som jeg egentlig hadde tenkt å legge til en giveaway. Den endte jeg opp med å gi til Cornelia. Jeg rører ikke den her noe mer nå, så kan vi legge den til en giveaway i stedet. Jeg har fått en highlighter-palett. Dette er 4C Hypnotic Metallics Highlighter Palette. Absolutt fine farger. Men det er da en måte på. Den her heller rører ikke jeg. Vi legger den sammen der til giveawayen, fordi at, ja. Vi fikk 3 forskjellige highlightere i volume 2-posen. Ja, altså det var 3 av 5 produkter som var highlightere. Hvis det skjer med volume 3-4-posen også, så begynner det å bli litt ekstremt. Men du har jo ikke fått noen highlighter enda, så nei. Du, Danja. Jeg ser at du har tenkt å ta den. Ja. Noe vi har fått direkt. Tango! Det her er jo gøy da. Det her er Moisture Boost Vegan Sheet Mask. Men det står Wet and Wild. Selfie Friendly Panda Print. Panda. Panda? Hvor er du så Wet and Wild? Det står her. Og de skriver det jo akkurat sånn som merker. Er det noe sånn samarbeid eller noe sånt, tror du? Veldig morsomt. Panda, panda, panda. Den her setter jeg pris på. Ja, jeg også. 2 produkter igjen. Enda en Foil Me øyenskygge. Det fikk vi også i forrige... Men er ikke det her samme farge? Hvilken farge fikk du? Off the record. Ja, det er samme farge. Jeg har ikke fått samme farge. Jeg har fått Fearless, så jeg har fått en ny farge. Min er litt sånn sølvgull. Ikke sølvgull. Sølvfarge. Det må jo være det. Ja, og Off the record er en grønn-ish. Men du bruker den fargen mye mer enn det jeg gjør. Ja, den legger vi til giveaway. Og den legger vi til giveaway. Dette blir en fin giveaway. Kanskje vi bare skulle tatt den igjen til slutten av den. Det kunne vi gjort. Siste er en Makeup Mecca Metal Blue Flame. Åh, det blir spennende å se. Jeg har fått en Makeup Mecca Maximum Brows Brow Thickening Gel
i fargen dark. Det kommer jo helt an på hvor dark dark er. Ja, kanskje jeg bare, vet du hva, jeg tror jeg slenger med giveawayen. Fordi at jeg har mine favorittbrynsprodukter som jeg bruker. Legg den med i giveawayen. Okidoki. Oi, oi, oi. Det er en blå metall-leppestift. Den er jo veldig blå. Jeg vet ikke helt når jeg liksom skulle brukt Halloween. Ja, vi har jo snakket om at vi har lyst til å filme en video der Guro skal sminke seg med blå sminke fordi det er favorittfargen hennes. Jeg skal bruke grønn sminke fordi det er favorittfargen min. Så den var jo helt nydelig. Ja. Det er jo ikke det. Den var kjempefin. Jeg bare ser ikke for meg noe. Ok, kanskje på en fest da, så kan man jo slå til med. Ja. Men jeg synes jo jeg krever mye oppmerksomhet når jeg full hatt meg rød leppestift. Jeg sitter og ser på telefonen min, for nå går jeg inn på Makeup Mecca, så skal vi se hva. Først så kan jeg jo se om jeg finner disse posene for å se hva. 485. Vi begynner da med denne maska. Den er på tilbud til 59 kroner for en trepakk. Ok. 20 kroner pakka da. Pixie Dust Loose Highlighter, og jeg fikk i fargen Dazzling Gold. Den er på tilbud til 40 kroner. Hvilken farge er du fikk her, sa du? Fearless. Den koster 59 kroner. De var ikke på tilbud. Ja, det var den eneste som ikke var på tilbud. Og så fikk jeg den highlighter paletten. Ja. Og den heter Metallics Highlighter Palette. Highlighter paletten er på tilbud til 30 kroner. Og så det siste var det brow-greiene, ikke sant? Som jeg fikk, og det var Maximum Brows. Brow Thickening Gel, den koster 79. Da var verdien av posen din 228. Ja, det er under halvparten av det det står at han skal være verdt. Og jeg skjønner at det her er tilbudspriser. Så lenge det er tilbudspriser som gjelder nå, så bør det stå det. Så er det den prisen som bør stå når det står verdien, synes jeg. Du fikk en bedre verdi enn forrige posen. For den var 165 eller noe sånt. Ja, her var du jo faktisk over dobbelt verdien av det du kjøpte, eller det du betalte. Ikke nesten femdoblet, sånn som det står at det skal være. Så er det da posen min. Ja, da var det jo 59 for den foil eyeshadow-tingen. Jep. Og så er det 20 kroner for maska. Jewelry box er på tilbud til 50 kroner. Mhm. Og så, hva var det pudret? Luxury HD Setting Powder. HD Setting Powder, den koster 99. Eller hvilken farge du fikk? Angel Pink? Ja. Ja, 99. Og så hadde du den leppestiften her, metall. Den koster 25. Så verdien på min var 253. Så litt bedre. Jeg er mer fornøyd med den posen her enn jeg var forrige gang. Du fikk jo ingen highlighter, for det er en stor vinn. Men tingen er at det hadde ikke gjort meg noe hadde jeg fått en highlighter. Fordi at den posen her har ingenting med den posen vi åpnet forrige uke å gjøre. Selvfølgelig. Så sånn sett så kan man ikke sammenligne det. Men det var ikke noe gjentagende produkt. Nei. Og det likte jeg. Jeg fikk jo det, fordi jeg fikk samme fargen på øynskyggen. Og det har jeg sett flere kommentarer på og sånne ting, og vi fikk det under den andre videoen vår også. At folk som for det første kjøpte to av samme pose fordi de trodde det skulle være forskjellige produkter, og så sitter du plutselig der med to av alt. Den er for så vidt grei, men jeg synes det skal være markert at det er likt innhold i alle posene. Av samme type. Ja, at hvis du kjøper versjon 2, så er det samme uansett hvor mange poser du kjøper. Så derfor så synes jeg at når du kommer til da versjon 3 og 4, at det skal være annerledes produkter. Helt greit, sånn som du som fikk en annen farge på øynskyggen, men når du legger samme farge som du har i volym 2, så, fordi at når det er 100 kroner, det er en utrolig bra pris, og make-up-sminke er bra. Det sa vi i forrige video, at det her er ikke noe imot sminka generelt, det er bare måten posen er satt sammen på, og måten det står beskrevet på nettsidene som vi har et problem med. Når jeg bestilte første posen, så jo jeg bare den posen. Jeg så ikke at de hadde flere versjoner. Sjansen for at jeg hadde bestilt da alle på en gang, er jo stor. Og det kan jeg tenke meg at flere gjør også. Og derfor så er det synd at det er ting som går igjen. Pluss at hvis jeg nå hadde åpnet både pose 2 og 3 eller 4, eller hva det er jeg har fått, så hadde jeg sittet her med 5 highlightere. Det vil si at en pose hadde bare vært highlightere. Men jeg synes det er synd, fordi at når du kjøper en sånn pose, så ville jeg trodde at man skulle ha litt mer variasjon enn 3 av samme ting. Ja, det er sant. Men det sa vi jo forrige. Det er akkurat som om du skulle få 3 mascara, liksom. Ja. Jeg tror ikke jeg hadde brydd meg like mye hadde jeg fått 3 forskjellige mascara enn
fordi at det bruker jeg i forhold til highlighter, så ja. Det er jo det også, ikke sant? Det går på personlig smak og personlig bruk. Men jeg tror nok ikke jeg har forandret mening om disse posene. Det tror jeg ikke. Kanskje bare lage en versjon av gangen, kanskje, hvis det er sånn man gjør det da. At man bare har en pose til salg, sånn at man kan ha forskjellige ting. Ha forskjellige ting og slippe å få gjentagende produkter. Er det jo nå litt synd da, for vi vet jo ikke om det er pose 3 eller 4 du har åpnet. Sånn at hvis jeg hadde lyst til å bestille meg en sånn, så hadde jeg jo ikke visst hvem av dem jeg skulle ta. Nei, så det sånn sett var det litt sånn amatør for meg, for jeg skulle bestilt de to omganger. Men det vi har å gi bort nå da, er altså Jewelry Box paletten. Veldig fine øynskygger, noen av dem smuldrer litt. Hvis dere vil vite hvordan de fungerer, så se på videoen vi har linket under. Du får også en highlighter palett. Så får du en Foil Me Off the Rock. Neida, off the record øynskygge. Den swatcha vi den andre videoen, så hvis dere vil se hvordan den ser ut. Og fargen er nydelig. Ja. Og til slutt så er det da en Maximum Brows Brow Thickening Gel i fargen Dark. Hvis du har lyst til å vinne, så legg igjen en kommentar på den videoen her. Fortell oss... Hva skal den fortelle oss? Hva dere synes om highlighter. Har dere en favoritt highlighter? Har dere en highlighter dere absolutt ikke liker? Fortell oss en mening om highlightere, og så trekker vi en vinner utifra de kommentarene som nevner highlighter. Ikke skriv da bare highlighter, de kommer vi ikke til å ta med. Men la oss prate litt highlightere, folkens, for dem har vi nå nok av. Vi trekker en vinner om en uke, så altså onsdag. Om en uke. Hvis dere har noen spørsmål angående denne videoen her, legg det igjen en separat kommentar enn deres highlighter-kommentar, fordi at vi vil bare svare på kommentaren til den som blir trekt ut som vinner, og derfor så er det vanskelig hvis det kommer spørsmål i samme kommentaren, for da føler vi at vi må svare på spørsmålene, men ved å svare så kan man misforstå og tro at man vinner og sånn. Det blir tull. Har du spørsmål, legg det inn i en kommentar. Fortell oss hva du synes om highlighter i en annen kommentar. Yes. Så sier vi bare tusen takk for at dere så på. Håper dere får en kjempefin dag, og så snakkes vi. Ha det!